Hvis jordas levetid ble gjort om til ett døgn, kolliderte kloden vår med en annen planet og skapte månen 15 minutter over midnatt. 10 over 1 kom det første tegn på liv. Etter 5 timer ble livet litt mer avansert. Men ikke mer enn at dinosaurene tok over verden 10 over 11 på kvelden. Samme kan det egentlig være, for dinosaurene eksisterte ikke mer enn 30 minutter, og det ble pattedyrenes tur. Og for 2,5 minutter siden krøp den første apekatten ned fra et tre, og fødte verdens første menneskelige vesen. 30 sekunder senere gjorde jordbruksrevolusjonen mennesket til fastboende. For 5 sekunder siden ble den første menneskelige historie skrevet ned. For 3 sekunder siden ble verdens første mynt produsert. Og for 1 sekund siden levde en person som ble så viktig for den vestlige verden, at vi begynte å telle tiden på nytt igjen. Og nå går unna. Vi trengte ting, alle mulige slags ting. Vi fikk transport, elektrisitet, medisiner, datamaskiner, telefoner, utvikling, utvandring, innvandring, kaldkrig og varmkrig. Internett kom etterført av smarttelefonen. Og akkurat nå bygger vi i Telia et nytt 5G-nett i Norge. Det skal skape liv til helt nye løsninger og ideer ingen før har tenkt. Sånn synes vi er ganske spennende.